tid til hat og unødvendige splittelser. Vi har ikke tid til å debattere fakta som om det skulle vært meninger. Vi har ikke én dag, ikke én art, ikke ett korallrev i nord, ikke én isbre, ikke én torskebestand å miste. Ikke én skog. Klimabrølet og deres oppmøte her i dag er en rungende beskjed til alle våre folkevalgte, uavhengig av hvilket parti de tilhører, om at de nå må prioritere klima- og miljøsaken.